Ok, er du klar? Vi gjør det litt raskt. Sånn. Det var med en gang, det. Jeg spannet på kanten, da. Ok, men da spiller vi Knockback Madness. Wow. Yes. Oi, den var lucky. Hvor var du? Hallo. Oi, du er der, du. Jeg er her. Nei, nei. Hei, hei, hei. Oi, oi. XD. Wow, jeg må bli flinkere. Ja, bæ. Jeg må bli flinkere på shift-tasten min. Åh, landet i vann. What? Wow, det var blitt bra. Eller, det var blitt bra. Det var blitt bra. Vet du hva? Jeg tok og så litt på de eldre videoene mine. Ja. Og så så jeg på den der... Au. Og så så jeg på den videoen som heter Knockback Madness episode 2. Den kalte jeg for Skins. Ok. Hva tror du det er? Jeg tok og så på den nå. Så så jeg egentlig hvor nuba jeg var. Vær så god. Damn. Nei, jeg sko meg inn. Hva skjedde der? Nei, det er Arrowen. Nei, ok, huff. Nei, jeg gidder ikke å bare være helt... Dab! Jeg går til midten, jeg. Og så hopper jeg på plassen min. Abba, hvor er du? Hehehe. Oi! Ikke lov! Oh. Wow, det er bare bare løkke. Vet du hva, jeg var litt løkke blant oss, du. Jeg skal ned dit. Sånn. Nei, gå opp, mann! Oi, bæren, også leder jeg ganske bra, ass. Oi, ok, greit. PvP! Nei. Hashtag PRP hadde ikke lag. Oi! Vet du hva? Vi har ikke instant regen. Oi, bak. Vet du hva? Når du... Error, det er lag! Ja da, skil på leggen, du. Ok, greit. Jeg skal gjøre det. Åh, jeg husker det gamet her. Det er så dritbra. Det er farlig. Og nå er jeg Norge lag. Nei! Det er hos moren min. Hæ? Jeg har den originale mikrofonen min også, for det er hos moren min. Hæ? Det var ikke jeg. Åh, wow! Lucky. Hallo! Åh! En bebé. Hei, hei! Det er så vanskelig. Åh, så der døde jeg!
Hele prinsippet som du klarer her, det hjelper ikke. Nei. Du får klare å gjøre det 40 skudd der. Eller ser du da? Oh, wow! Jeg var lucky. Det var du. Nei! Oi, oi! Og jeg skjøt helt ut av verden den. Jep. Å, der er du. Hallo. Oh, wow! Den var nice. Men jeg vet ikke hvorfor vi ikke har instant regen. Nei! Nei, det gjør ikke jeg heller. Og du er der, du, ja. Nei, det er ikke. Nei, du er der nede nå. Ja, der. Døde du ikke? Jo, det gjorde du. Å nei, nå er du silent. Da vet jeg at du har plan. Hvordan? Jeg traff deg! Nei, det gjorde du ikke. Jo. Nei. Jo, jeg hørte. Pling! Ja, da. Jeg hørte deg. Nei. Du hører ikke pling når en annen har truffet deg. Litt med oppgang. Din vegg. Oi! Ja, det var bra. Det var veldig bra. Men nå bør jeg egentlig være litt redd. Jeg liker ikke hvor den poengsummen går nå. Nei. Error! Oi da. Ok. Hallo! Hallo, det er lo, det er da det klo! Det er fløy, du! Herregud, jeg ligger så langt ned nå, på skålpåren, det knyter meg. Jeg gjør det. Nei! Den trollnatteren din også. Jeg vet, den er så perfekt. Oi, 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 hei du! Den var bra. Den var veldig bra. Wow! Hva skjedde der? Nei, det... Oi, den var svak. Det hørtes veldig rart ut. Nei, for da så du meg, Jesus! Hacking XD. Hva er pilen? Ja, pilen er zoom. Det er derfor Optifine ikke er lov. Oh, damn! Det var lucky, sier jeg mens jeg faller ned. Kanskje det er flere ganger enn du har gjort meg. Ja, men du er snart dev. Hvor mange lives har man? 25. Oi da. Det kan ikke jeg. Skal vi ta to runder da, i denne videoen?
Nei, det er lenger! Fader. Ah, du døde! Ja. Jeg må hoppe i vann, fordi at vi ikke har instant regen for some reason. What? Det er ikke mening, det som skjedde der. Hva skjedde? Mye. Jeg traff deg! Oi, jeg holder kontroll, jeg er ikke skift. Jeg må bare finne ut hvor denne er. EBB! Det var ikke det jeg ville. Oi, oi, oi! Oh! Damn, GG. Nei! Oi, oi! Det var så close. Vet du hva? Akkurat den game-moden her er så morsom. Men hei! Hei! Der var du ikke. Ok, greit. Så du var... Der, ja. Ok. Hva gjorde du der? Du så bare sånn noen ninja. Ja, men EBB! Come on! Jeg klarer ikke å gå en trapp engang. Åh. Hei. Åh, wow, GG. Men, hvorfor må jeg spåne her, og hvorfor har jeg ikke? Ja, sånn, takk, det er bedre. Hvorfor har jeg ikke? Hvorfor? Oi! Gang. Oh, GG. Jeg tror den der var episk. Der var jeg glad for at du holdt skift. Jeg hørte ut som en ape. Ok. Jeg gjorde det. Ja, ok, du spawna nede. Bra. Da er det litt tid til å gå på plassen min. Ah, du skal der, ja. Ja, ok. Oh. Begge to traff hverandre. Og begge to døde. Jeg har to runder til. Det har vært... Den er vakker fair. Den var ikke det? Nei. Hvorfor ikke det da? Nei, men ikke hopp nå! Oh my god!